Nå begynner det å ligne på noe. Så deilig vær, da. Nydelig. Men du, hva er temaet for det kundemøtet du skal i nå, da? Nei, nå, det er jo en helt ny kunde vi har fått, som skal i gang med et større digitalt prosjekt. Så nå er det, i dag er det oppstartsmøte, så skal vi prøve å se hvordan vi skal få rigget prosjektet på en god måte. Så det gleder jeg meg veldig til. Moro. Hvordan er, har du et par minutter til en prat, eller? Ja. Jeg har med et par sånne her, Espen. Hvilken farge vil du ha? Jeg har rosa og jeg har gul. Jeg går for den lakserosa, ja. Ja, det regner vi nesten med det. Ja, takk. Det skal være veldig enkle å fylle med luft, altså. Ja, vi skal. Åja, hadde du feil åpning? Nei, det er ikke det. Se her, ja. Du er jo proff, Espen. Oi, dæven døtte! Espen, du snakker ofte om kundereisen. Alle må liksom planlegge kundereisen. Men finnes det liksom én oppskrift på én kundereise som alle virksomheter kan ta i bruk? Godt spørsmål, og det hadde jo vært fantastisk hvis de gjorde det, men det gjør det ikke. Akkurat som vi mennesker er forskjellige, så er kundereiser forskjellige. Din kundereise ser litt annerledes ut enn min, men det finnes jo noen konvensjoner innenfor brukeropplevelse som det er viktig å kjenne til. Ja, det handler litt om hvordan vi bruker apper og nettsider, som våre produktutviklere og UX-designere er opptatt av når de lager tjenester. Og det handler om å forstå hvordan folk vanligvis klikker seg rundt og navigerer, og hvordan man skal på en måte få den gode og sømløse brukeropplevelsen som gjør at du, ja, dette var nyttig, dette var fint. Eksempelvis er det mange som nevner Easy Park eller Vipps, som leverer liksom en sånn god brukeropplevelse hvor det er ikke noen brukerterskel. De har bare forstått de oppgavene man skal gjøre og løst det gjennom et veldig, veldig godt interaksjonsdesign. Det er så mange begreper, Espen. Det er brukeropplevelse, kundeopplevelse, UX, CX. Altså, hva er forskjellen på alt det greiene her? Ja, hva er forskjellen? Nei, kundeopplevelse blir ofte brukt når man tenker hele kundeopplevelsen i alle mulige kanaler. Da er det ikke bare nettsider og apper som man snakker om, da er det ofte liksom også fysiske kontaktpunkter, for eksempel i butikker og så videre. Ja. Så en kundeopplevelse, det å ha en kundeopplevelsestrategi eller en CX-strategi, det handler om på en måte, å tenke helhet i alle mulige kontaktpunkter du har med kundene dine. Mens brukeropplevelse er ofte knyttet til digitale plattformer. Og da handler det mer om deg som bruker, og hvordan du opplever et produkt eller en tjeneste. Så, og her finnes det jo metoder for å finne ut og avdekke behov og driver innenfor kategori. Og jo mer vi vet om brukerne, jo bedre er vi skikket for å lage en tjeneste som virkelig leverer og blir oppfattet verdifull. Så hvis det kommer noen til deg da, en eller annen bedrift, og trenger egentlig hjelp med å liksom, skal jeg si, få det hele den der kundeopplevelsen til å bli bedre, så kan du hjelpe dem på en måte å guide dem fra A til Å? Ja, det er jo ofte sånn vi jobber. Vi jobber jo innsiktsbasert, så det første vi ofte gjør er jo å se hva sitter kunden på av reell innsikt og fersk innsikt. Er det behov for å gjøre noen mer undersøkelser, gjennomførende brukerintervjuer eller større kvantitative undersøkelser, sånn at vi får avdekket hva kundens kunder er opptatt av, og slik at vi sikrer at de digitale tjenestene leverer best mulig på det og ikke på noe helt annet. Hvis du da virkelig vil bli god på digitale kundeopplevelser, hvor starter du da? Da starter du jo med innsikten, da. Det er liksom der gullet ligger. Det er der man finner ut hva de faktisk er ute etter, hvilke smertepunkter de har, hvordan svikter man dem i dag, og hvordan kan vi lage et produkt eller tjeneste som leverer enda bedre på det de ønsker å få gjort. Men det å jobbe brukerbasert og kundesentrisk, det er på en måte ikke noe nytt som har kommet nå i de siste 10-15 årene. Det har eksistert lenge. Ja. Men metodikk som Google Design Sprint for eksempel, eller Design Thinking, det er liksom tuftet på den måten å tenke på. Da. Man dykker ned i kundeinnsikt, og så setter man kunden i sentrum for produkt- og strategiutviklingen. Da. Når du går inn i sånne prosesser, da skal du begynne med den der innsikten. Da. Opplever du ofte at den
tanken man har, sånn som man tror det spriker veldig fra hvordan kundene faktisk opplever det. Ja, det jo ofte sånn. Men gjennom en sånn god innsiktsprosess da, hvor vi har kanskje kartlagt de viktigste driverne, vi har snakket med målgrupper og gjennomført noen brukerintervjuer, så jobber vi etter noen teorier, ikke sant, som vi tror at det dette de ønsker å få gjort, og vi tror vi kan løse det på denne måten. Så nettopp derfor så har vi jo etablert en brukertestlab på kontoret vårt her på Karl Johan, for at vi faktisk kan teste ut de teoriene vi har, at de faktisk stemmer. Og der er det her ender ofte at vi får sånne overraskelser, for det noe med reell testing at du får de svarene du leter etter. Ja. Men det effektive metoder, og alt handler jo om å levere en optimal og god brukeropplevelse. Hører hele tiden om det digitale skiftet, eller om at det skal løfte seg digitalt og så videre, men det jo ingen virksomhet i dag som på en måte ikke gjør noe digitalt. Men hvordan kan man finne ut om merkevaren sin eller bedriften sin gjør det bra digitalt? Skjønner du hva jeg mener? Ja, igjen så handler det om å bruke tid på å forstå kundene sine og kjøre kundetilfredshetsundersøkelser for eksempel og avdekke liksom, leverer vi godt og er de tilfredse med de tjenestene vi leverer i dag. En annen måte å angripe det på også å se, gjør vi mange manuelle prosesser som kan digitaliseres for å jobbe mer effektivt? Og det ser vi jo en rekke selskaper nå som har kommet, eksempelvis Cutters, som har disruptet litt den frisørbransjen med en hel digital kundeopplevelse fra du bestiller til du ferdig klippt, bortsett fra at du faktisk blir klippt fysisk da. Og det handler jo om forenkling og modernisering. Og en måte å angripe det på vel å prøve å kartlegge kundereisene til kundene dine, før, under, etter kontakt med deg og ditt selskap. Hvordan er brukervanene, og hvordan er det vi svikter dem kanskje, hvordan kan vi gjøre det enda mer effektivt? Og gjennom å få et sånt fugleperspektiv på kundereisene, så kan bedrifter avdekke spennende digitale mulighetsrom, hvor de kan gå inn og lage en tjeneste som løser en jobb mer effektivt. Da. Du har jobbet mye med Orkla, med Toros nye nettside, Møllers nye nettside. Når du får en sånn oppgave som det der i fanget, liksom nye nettsider for noen av Norges sterkeste merkevarer, hvordan griper du an det greiene der? Ja, det viktig å få presisert at vi et team som jobber med Orkla, så det ikke bare meg. Men jeg har jo ofte det strategiske ansvaret. Og jeg jo veldig opptatt av at vi jobber innsiktsbasert. Og Orkla en veldig spennende kunde å få lov til å jobbe med, for de veldig profesjonelle i merketeamene der, og sitter på mye fersk og god innsikt, som gjør jobben vår mye lettere når vi skal i gang og tenke funksjonalitet og brukeropplevelser og toppoppgaver og så videre, som vi opptatt av i digitale forvater. For da kan vi støtte oss på den gode innsikten som kunden sitter på. Du gjør planleggende kundereise. Så er det mye jobb bak det selvfølgelig. Så har du tenkt deg sånn det skal være, og så kommer korona i fanget på deg. Da blir vi kanskje kundereisen litt endret. Har du noen tips til hvordan man liksom snur seg rundt og ja, ting går ikke som planen? Nei. Hva gjør man? Det er jo, det har vært en veldig surrealistisk situasjon vi har havnet i da. Og særlig de kundene som har sittet med en litt høy digital gjeld fra før, har jo virkelig fått kjent på det nå. Mens de selskapene som jobber mer lint da, og kan snu seg fort og utvikle nye tjenester for å imøtekomme tiden vi er inne i, de lykkes jo i større grad. Vi ser jo innenfor dagligvarebransjen for eksempel at de har vært flinke til å digitalisere seg og knytte seg opp mot tjenester for hjemlevering og så videre, som gjør at de fortsatt kan ha butikken åpen. Da. Ja. Og en del, vi ser jo innenfor handelsstanden også, mange sliter, men så har det vært noen initiativ for å få løftet handelsstanden, få digitalisert de da. Få opp nettbutikker, gjøre det mulig å fortsatt ha butikken oppe, men som en digital tvilling. Da. Ja. Så jeg tror jo at det er jo en kanskje litt
positiv side av den vanskelige tiden vi er inne I, at vi har fått en, en digitaliseringsoppvåkning I mange bransjer. Så, og så ser jeg også på hvordan vi jobber med kundene våre. Vi kjører hele digitale workshops, hvor vi ikke møtes fysisk, men vi jobber med de samme metodikkene, men på digitale plattformer. Vi gjennomfører digitale møter. Vi jobber også mye med hjemmekontor, men vi får allikevel jobbet godt sammen på Teams og andre verktøy. Bruker Slack til å snakke sammen. Ja, så jeg tror alle selskaper har fått digitalisert seg og fått litt fart I den prosessen. Men du Kim, nå må jeg tenke på å dra videre, for jeg har kundemøte nå om 10 minutter. Så nå må jeg løpe faktisk. Men det var veldig koselig. Veldig hyggelig. Takk for praten. Tusen takk for praten, Espen. Så jeg kommer opp her da. Oi! Nei. Ja, ja. Ha det, Kim. Ha det, Espen. Ha det. Dette her var deilig.